Jeg ser noe under treet. Mer gullglitter. Jeg vil se. Poten min, jeg sitter fast. Jeg fikser det, kompis. Takk, Miku. Oi da, poten min er limt sammen, dere. Poten er limt sammen. Vent, jeg kan tørke det av, Chico. Det kiler. Chico, det ser ut som du har klissete gullglitter på potene. Fordi den bollen er full av lim. Lim som er blandet med gullglitter. Jeg tror glitteret på disse køllene også er blandet med lim. Kanskje køllene var ødelagt før, og så prøvde noen å lime dem sammen med limet fra denne bollen. Hvem da? Og hvorfor? Gode spørsmål. Hei, se på dette. Vi har et fingeravtrykk i glitter her. Jeg lurer på om vi kan finne noen med glitter på fingrene. Kanskje de vet noe? Mira, vi fikser det! Jeg har hørt om samosaene i Jampur, og endelig får jeg lov til å smake på dem. De er nydelige. Se på fingrene til Priya! Hva? Jeg hører deg ikke! Miku, Chico, hva er det dere gjør? Se etter fingre med klissete glitter. Ikke vær redd, dette går fort. Opp med potene, takk. Ikke noe glitter på fingrene. Priya, inspeksjonen vår er ferdig. Bra, tror jeg. Det er ingen fingeravtrykk med glitter noe sted. Mira, har du funnet ut hvorfor alle køllene knakk? Ikke enda, Vir, men bare vent. Nei, ikke noe glitter. Sjekk den andre poten. Unnskyld meg, jeg har ikke poter. Prins Vir, du kan gå igjen. Se her, glitterdroppet på gresset. Vi må sjekke ut hvor de leder. Chalo, chalo, kom igjen. Ha, det er noe bak treet. Ser ut som et skilt, Mira. Den hadde vært fin i leiligheten vår. Dette er lim og gullglitter. Vent et øyeblikk. Jeg har sett det skiltet før. Vi må tenke oss om. Før polokampen begynte, holdt Pinky skiltet. Hun sa hun lagde det. Så hvis hun brukte lim og gullglitter på skiltet, brukte hun det kanskje også for å fikse køllene. Betyr det at Pinky vet hvordan de knakk? Kanskje. Vi finner henne og spør. Gå. Flink, Sima. Flink, Pony. Hei, Pinky. Og hei, Mira. Ja, hvem vant polokampen? Vi måtte gi oss fordi alle køllene knakk. Å nei! Jeg trodde jeg fikset dem! Pinky, var de ødelagt tidligere? Og har du limt dem sammen igjen med dette? Ja, det stemmer. Jeg trente Sima før kampen. Så ble hun for energisk og løp over køllene og alle knakk. Åh, så jeg brukte lim for å sette dem sammen igjen. Jeg er veldig lei for det. Kan du hjelpe meg? Jeg tror jeg limte fingrene mine til fjeset. Vi skal hjelpe deg, Pinky. Vi er eksperter i å jobbe med lim og glitter. Takk. Så klissete. Pinky, det er bra at du prøvde å fikse køllene, men hvorfor sa du ikke hva som skjedde? Jeg ville bare passe på Sima. Hun følte seg så dum etter at hun knakk alle køllene. Ikke sant, Sima? Og nå har vi så dårlig samvittighet for at kampen ble ødelagt. Jeg er kjempelei for det, Mira. Abonner for å finne flere videoer. Og følg med på Disney Junior for å se favorittseriene dine.